Finale altså. Norges mesterskap 2014. Første set. Stillingen 0-0. Vidt laget ballen. Tom Johannes Bang starter å surfe. Kristoffer Årskog starter å surfe. En fantastisk duell altså, som vinnes av Tom Rune og Henrik. Stillingen 3-2. Sidebytte på 4-2 til Henrik og Tom Rune. For de som inne I samfotball, så det ingen overraskelse at begge spillerne nok en gang bøtta inn med mål for Norge. Sidebytte på stillingen 6-6. Yeah, don't. My head is just so high.
sidebytte på stillingen 10-8. Det uendelige. Den satt igjen for Kristoffer Årskog. Ny redusering, 14-15. Lekker bisken fra Kristoffer Årskog. En liten skulderfinte. Stillingen 15-15 når det sidebytte. For første gang i kampen Tom Johannes Bang og Kristoffer Årskog i ledelsen. Stillingen 16-15. Stillingen 17-15. Uansett hvordan første set skulle ende, så kan publikum gjøre seg klar for nok en virtual konkurranse. Jeg stiller klokka på 240 sekunder. Treffer du kassa, så kassen med virtual fra Ås, den din. Første set går til Kristoffer og Tom Bang.
Vi ber Pakk og Morten sette ut børtrullkassene. Det 2-1. Treffer du kassa? Ja, da kassa di. Det ingen hvilken som helst børtrull som ligger der heller. Den fra Ås.